Det er lørdag, siste dagen i København, og vi skal til et sånt planetarium, eller et eller annet rart. Det var noen IMAX-greier, og jeg vet liksom ikke helt hva det er, men vi finner ut av hva det er også. Så kanskje jeg filmer litt, kanskje jeg ikke filmer, jeg vet ikke, vi får se. Nå er klokka snart 11, og vi har sjekket ut hotellet. Så blir det båt igjen i kveld, så det blir lugnt. Vi er på Village, og ja, vi er der. Vi skal spise lunsj. Klokka er 13:45, og jeg skal kjøpe noen nachos-greier. Vi skal på båten om en times tid, to timer. Så det blir bra. Jeg kan ta en nachos-naturell. Nachos-naturell? Ja. Peil på hva som skjer. Jeg tror det er en festival for likestilling og noe greier. Masse folk, full fest og god stemning. Så det er gøy. Shouta til Espen Kristoffer. Hei! Tilbake i Oslo etter fire dager, tre dager i Danmark, jeg husker. Vi dro på onsdag, vi er her på lørdag nå. Nei, søndag nå. Der borte er det fans. Så nå skal jeg hjem, det blir deilig. Skole i morgen. Så jeg må redigere, filme masse. Så det er koselig.